Øving 3, oppgave 5c. I denne oppgaven så har vi funksjonene total enhetskostnad, total resultat og kostnadsfunksjon som er plottet i en og samme figur her nå. Med disse parametrene. Og da går oppgaven ut på hvilken graf og funksjon hører sammen. Og da må vi bruke det vi har fått oppgitt tidligere. Nemlig det vi har oppgitt i oppgave 5b er total enhetskostnad gitt ved denne formelen. Totalt resultat i oppgave 5a er gitt ved denne formelen. Og oppgitt i oppgaven var altså denne kostnadsfunksjonen. Så det her er et generelt triks, altså at når vi skal gjøre en oppgave, så får vi veldig ofte bruk for all informasjon derifra og oppover. Altså det foregående, som for eksempel 5b, a, og det som står oppgitt i oppgaven. Det vil vi kunne trenge. Så hvis vi for eksempel starter med den kostnadsfunksjonen her, så ser vi at det her er jo en andregradsligning. Og den a-en her, den er positiv, 0,3. Slik at den andregradsligningen her er da en smiley face-funksjon. Og så kan vi se om vi finner noen sånne her. Og det gjør vi tilsynelatende ikke, men hvis vi ser litt nærmere på den her, så ser vi at x-en her, det er jo antall kilo klippfisk, og den må jo være større enn 0. Derfor så har vi kuttet av x-en på en måte der, men egentlig, hvis vi ikke hadde den begrensningen, så har den funksjonen gått noe sånt. Altså en smiley face andregradsfunksjon. Men siden x-en bare kan være positivt, da det går an bare å snakke om et positivt antall kilo klippfisk, så går den sånn som det her. Så det her er halvparten, kan du si, av en smiley face-funksjon. Så det her er altså kostnadsfunksjon. Og det er også rimelig at når x-en, som er antall kilo klippfisk, når den øker, så øker jo også kostnaden. Så summa summarum, det her må være k av x. Så går vi på neste. Det her ser vi er også en andregradsfunksjon, fordi at den eksponenten med største eksponent er denne, altså minus ax i andre. Men en minus foran her, det betyr at det her er en sad face funksjon, altså en andregradsfunksjon med negativ fortegn her, så det må bli denne. Så det her er totalt resultat som funksjon av x. Og det er også rimelig, fordi at det her er totalt resultatet, altså, og det har et maksimum, som gir at resultatet, eller fortjenesten om du vil, det er at hvis vi selger lite klippfisk, så er det lite resultat, og hvis vi selger for mye, så blir kostnaden veldig stor, og da blir også fortjenesten dertil mindre. Men det er altså et optimum for resultatet, og det er også rimelig å forvente. Så til slutt ser vi på total enhetskostnad. Og da kan vi spørre hvilken funksjon er det her. Og det her har vi en brøk. Så dette her kan vi også skrive som en rasjonal funksjon. Det kan vi bare se på litt detaljene rundt 5b. Men den her, ser du på bare den der delen av funksjonen, så er det lineært, altså det øker. Når x øker, så vil denne delen av funksjonen øke. Mens denne funksjonen er altså 1 over x, altså invers over x. Som vil si at når x øker, så blir den mindre. Altså når x øker, så vil den her øke, og den der minke. Det betyr at disse to delene her av funksjonene vil dra i hver sine retninger, og derfor så vil det da være et minimum her nå. Så det her vil da altså være TEK, altså total enhetskostnad.